du er jo helsedirektør her I Norge. Og du sykler jo Birkebeineren. Og så klart, når man sykler Birkebeineren, så det sånn, hvordan det man legger opp treninga? Har du trent bra nok? Hvordan taktikken? Kan du fortelle meg litt om det? Hvordan det du ser på synet som Birkebeineren? Altså som helsedirektør så det jo kanskje først og fremst viktig for meg at alle I Norge rører seg litt. Hvis de fleste folk I Norge rørte seg en halvtime hver dag, så ville det være kjempebra for folkehelsa. Så man trenger ikke være birkebeiner for å få god helse. Men jeg på den litt ivrige siden, så jeg går Birken på ski og sykler Birken. Og for å få til dette så trener jeg kanskje 4, noen ganger 5 ganger I uka, og trener hele året. Mye rolig, men også en del intervaller. Men det fordi jeg liker å være med I disse konkurransene. Og når du sier at du har deltatt tidligere på både renne og ritte, ja. Da spør jeg, hva synes du best? Hva det for deg? Nei, sykkel har jeg nettopp begynt med. Jeg har bare vært med de siste 4 årene. Så der jeg fremdeles en skikkelig amatør. Og blir nummer mange hundre I klassen min. Men på ski, der har jeg vært med over 20 ganger. Så der hevder jeg meg litt bedre I klassen min. Så det nok fremdeles ski som det aller morsomste rennet for meg. Hvordan var turen din egentlig over da, fjellet? I år tror jeg var den fineste turen jeg har hatt. Det var tørt og fint og passevarmt. Ikke noe søle og ingen uheld. Så I år var det egentlig helt perfekt. Det bra. Hva ble tiden din på? Jeg syklet på cirka 3 timer og 15 minutter, og det et kvarter raskere enn jeg har gjort før. Så jeg jo veldig fornøyd. Og da regner jeg med at jeg ser deg neste år også. Ja, det gjør du helt sikkert. Og da vel prøver du å presse tiden enda mer? Jeg tror egentlig det kommer til å bli vanskelig å slå 3.15, for det var litt overraskende bra, synes jeg. Ja. Det jo kjempebra. Tusen takk. Takk skal du ha.